kulturelle alibi. Og det er underholdning også med trommeslagere fra Danmark, Safari Duo, som består av Morten Friis og Uffe Savery. Så jeg håper dere koser dere med det. Thank you.
Nå går vi rett fra Bjerksteds store sal og over i den lille salen, der vi treffer Bora Bergman, en av vår tids mest særegne pianister. The Left Hand Monster, som han ofte blir kalt. Vi får se om det stemmer nå. Mama's mine.